Da har jeg fått med meg Ellen Romstad, min kollega, inn i studio. Og Ellen, du har noen fantastisk kule greier. Hva er dette her for noe? Ja, det er noen kuber som jeg har laget helt selv. Treklosser. Skrevet ut fra et merch-kube-ark som jeg har klippet opp og limt på. Så har jeg fått meg en helt enkel og grei merch-kube som jeg kan bruke i når jeg holder på med AR i teknologi i undervisningen. Så ok, så dette her er, du går på internett, finner et ark, skriver det ut, og så har du limt på sånn som vi ser her i forhold til. Du trenger en sånn merch-kube. Ja. Og det bruker du altså sammen med en del apper. Ja. Hva oppnår du ved å bruke en merch-kube-app i undervisningen? Hva skjer for noe? Ja, du kan bruke det for å elevene virkelig skal oppleve og sanse på en helt annen måte. Og de kan sitte med denne kuben foran seg, og så ser de en hjerne som de kan se fra alle kanter, alle vinklinger, og så kan de se hvordan et hjerte virkelig banker, og hvilke blodår det er der, hvilke kamre det er i hjertet. Det tydeliggjør mye mer hvordan et hjerte ser ut. Så vi skal jo ikke ta en titt på hvordan vi gjør dette i praksis, men det du trenger en sånn merch-kube, og så trenger du en iPad eller en smarttelefon, som du ser det visualiserte mellom. Og da liksom kommer det et bilde opp av denne klossen, er det sånn å forstå? Ja, det er første gang du opplever det, så er det helt fantastisk, og alle sier, wow, det er hva som skjer, og det er veldig gøy også, og jeg tror nok at elevene synes det her er veldig spennende. Ok, la oss ta en titt. Da skal vi vise deg hvordan du bruker AR Autonomy. Vi starter appen. Det første du skal svare på, det er at du har en sånn merch-kube. Og da trykker jeg på den. Og så må du gi tilgang til kamera på appen. Og så, Ellen, så er det, hva er forskjellen på phone mode og VR mode? Ja, hvis du har en VR-brille, så kan du trykke på VR mode. Hvis du bare skal bruke mobilen din, så trykker du på phone mode. Og det gjør vi nå. Så vi trykker på phone mode, kommer inn i appen, og så må vi ha denne kuben. Da skal jeg prøve å holde kuben, samtidig som vi prøver å vise frem her. Og her er vi på en hjerne, og jeg synes det er ganske kult, Ellen, at jeg kan liksom flytte den hjernen rundt på skjermen mens jeg holder den. Ja, for nå får du se hvordan en hjerne ser ut både fra alle kanter. Så hvis jeg flytter rundt på her, så får jeg, og her kommer det med å snu kuben rundt for å kunne lese teksten. Mm. Og her kommer det også noen navnelapper. Ja, her kan du lese cerebellum og cerebral cortex og brain stem. Og dette vil la oss fort gå videre hvis du nå trykker på... Jeg trykker på den sirkelen, for nå er jeg i hjernen, men jeg vil gå litt videre i kroppen. Da fant jeg mer hjerne, og så trykker vi virkelig på den bobla igjen, og så går vi videre til... Nå kommer jeg i hjertet. Nå har vi kommet til hjertet, hjertemuskulaturen, og jeg flytter rundt og kan da prøve mange forskjellige. Og den siste vi skal se på, den heter Explorer, nærmere bestemt Galactic Explorer. Og her må vi også velge phone mode, og så må vi si at vi har tilgang til kamera, og gi tilgang til appen på kamera. Og så må vi gi bildetilgang, og si OK, trykker next. Og her, Ellen, er vi kommet ut i galaksen. Ja, og det er superspennende. Det er veldig, veldig gøy for elevene å se. Når du vrir nå på kuben, så ser du de forskjellige planetene i solsystemet vårt. Det er jo kjempespennende. Det er også litt fin musikk også, da, som gjør det litt spennende å vri. Så nå sitter du med hele systemet i hånda di. Ja. Og det er igjen denne merch-kuben som gjør at dette her er mulig. Ja. Augmented reality betyr jo bare at det er et ekstra lag av virkeligheten. Og du ser jo tredimensionalt, du ser jo, og kan vri og vende, så du ser, du kan skjønne systemene.